kjøpt trampoline til meg, hvis du har lyst til å være med. Er det sant? Ja, ja, det er kjempesvært. Å, så gøy. Kan jeg invitere med noen gutter da, hvis du har lyst? Kanskje det, hvem da? Nei, jeg vet ikke hvem har du lyst til å ta med. Nei, ikke noen egentlig noen spesielle. Nei, ikke noen spesielle. Nei. For jeg har hørt litt av Pernille. Ok. Og du er ikke noen du har lyst til å fortelle meg, din beste venn. Om noen. Hva er det du fisker etter egentlig? Nei, jeg fisker sjøen, det er fin fisk. Kanskje du har lyst til å fiske Mats, kanskje, for eksempel? Du bare ler, du må fortelle meg litt. Vent, vi er bestevenner, du må fortelle meg. Du har aldri vært interessert i gutter før. Hva er det som har skjedd? Hva er annerledes? Du har vært venner med Mats lenge. Du, hva har du hørt da? Si hva du har hørt da. Jeg har hørt det. Nei, jeg vil høre fra deg. Nei, jeg vil ikke si noe til. Du skal si hva du har hørt. Jeg har hørt at det var noe småflørting på fredag. Mellom deg og Mats i bowlinghallen. Hvordan sa du da? Noen vanille. Hva sa du for meg da? Nei, så visste jeg at hun trodde dere kanskje var kjæreste eller sånn. Ja, men snakket med Mats, eller? Nei, jeg ville prate med deg først. Det er bestevennen min, fortell meg sånn! Jeg har alltid fortalt deg når jeg er frisk av gutter, ja. Selv om det skjer ganske ofte, så... Jeg kan ikke ha det engelsk, liksom. Sånn passe. Synes han liksom er litt sånn søt. Ja. Tror du det kan bli noe mellom dere, eller? Ligger han deg, ja? Han har ikke vært masse på... Sett masse sms og sånn. Ja. Nei, så kult! Du har liksom vært den guttejenta og bare stått på skateboard og vært skikkelig sånn. Og nå er du liksom forelsket. Det er skikkelig kult. Det er så ulikt deg. Det er så morsomt.